Hjertelig velkomne til Hallo Sogn sin quiz. Da har vi hatt tre quizrunder den siste veka, og nå quizen slutt. I runde nummer tre så skulle vi frem til ordføreren i Trondheim kommune. Og ordføreren i Trondheim, det Rita Ottervik. Da har vi foretatt trekning, og den med flest rette svar i løpet av veka, det ble Stig Høynes fra Stårheim. Vi gratulerer han med 5 griseflakslodd fra Norsk Tipping. Og så takker vi alle som har vært med i Hallo Sogn sin quiz.